Hei og hjertelig velkommen til Dagsorden 20. mars. I dag er det jo klimaonsdag, hvor vi journalister og kommentatorer i Dokument skal redde verden. Problemet er bare at min gjest i dag, han skaper jo global oppvarming bare ved å være i studio. Fordi han kjører bil, han puster og så videre. Men allikevel så har vi gode planer for å redde verden. Så jeg vil bare ønske Kent Andersen hjertelig velkommen. Takk for det, og velkommen tilbake alle seere. Hyggelig at dere er med oss. Ja, da skal vi snakke om klima, vi skal snakke om, selvfølgelig om energi og penger. Det skal vi også snakke om. Fordi nå det er en stor dag for Norge. Nå er det hurra og flagget til topps, fordi vi altså har vunnet. Havvindauksjonen kom i mål, tross alle advarsler. Hva sier man til det? Ja, det er interessante da. Det er jo at de fremmer dette som er liksom nå en fantastisk nyhet, og jeg vet jo at du har skrevet en kommentar som ikke er lagt ut enda, men jeg sjekket jo litt rundt omkring og så jo blant annet at hun, kommentatoren i Stavanger Aftenblad, Hilde Øverbekk, hun hadde bare overskriften som var veldig lett å forstå. Der stod det bare «Dette kan bli dyrt». Og her er det jo, det er så mange grunner til at dette kommer til å gå galt, Kent. Det er altså bestemt at det blir satt en slags strømpris på 115 øre, så skal vi liksom, og det er jo uten alle nettleier og alle sånne kostnader, så skal vi liksom juble over dette her, som var fire ganger så høyt som det vi var vant til bare for noen få år tilbake. Ja. Men det er flere andre fallgruver her, og du kan jo si litt om hva du har tenkt rundt denne saken. Ja, dette er jo en stor jubeldag for Støre først og fremst, som jo allerede i 2019, eller var det tidligere enn det, hvor han sa at vi skal leve av å redde klima. Denne kjempekatastrofen, denne naturkatastrofen som nærmer seg alltid, men aldri kommer helt i mål. Og den skal være pussig nok veldig, veldig, i motsatt til andre naturkatastrofer, så skal den være veldig lønnsom. Og alt skal bli veldig, veldig rikt og sånt noe. Så Støre, han er veldig fornøyd, og fordi dette redder på en måte prestisjeprosjektet hans. Det er jo først og fremst derfor jubelen står i taket, også i regimemedia. Fordi altså, Støre har lovet at Norge skal bli en havvindindustrinasjon, og vi skal doble strømkraften vår, og det skal ikke bli måte på hvor gildt dette skal bli. Og når da denne auksjonen kom i mål mot alle advarsler, så er man jo veldig, veldig fornøyd. Fordi hvis ikke ville det vært et forferdelig prestisjenedlag for politikerne. For nordmenn og skattebetalerne og strømkundene er det derimot en skikkelig tragedie. Det er det. Tror du folk egentlig forstår dette med havvind og disse konsesjonsgreiene, Erlend? Tror du folk forstår hva som egentlig foregår her? Jeg tror jeg faktisk ikke. Bare ta en enkel ting da, som de foreløpig spådde subsidiene på 23 milliarder kroner, som alle forventer kommer til å måtte økes. Det er altså for en vanlig familie, da, to voksne, to barn, eller det er ikke så vanlig lenger, nå får jo ikke folk unge lenger, men la oss si for min familie, da, to voksne, to barn, så er det 17 000 kroner som vi må betale for å få strøm som er fire ganger så dyr som den var før galskapen satte fullstendig i gang. Og så er det med at hvis du ser på prosjektet Det sørlige Nordsjø, alt er galt her. Dette skriver da Hilde Øverbekk om på en god måte. Hun legger altså bare sånne enkle fakta på bordet. Gjennomsnittet for bunnfaste vindkraftanlegg i Nordsjøen er 33 meter. Sørlig Nordsjø ligger 33 kilometer, og det er 140 kilometer til land fra sørlig Nordsjø. Det koster penger, det skjønner alle. Og gjennomsnittlig dybde for andre bunnfaste havvindparker er 25 meter, men for sørlig Nordsjø så er det på 60 meter. Og så skal dette her være lønnsomt, og
etter en investering som foreløpig av svenska Enskilda banken er anslått til å være på rundt 80 milliarder kroner, og så subsidier på... Det er en fullstendig galskap, og dette tror jeg ikke folk helt forstår, men det er jo ganske mange nordmenn som begynner å ytre seg mot dette her, og enkelte journalister også skal lære til Ørebekk i Aftenbladet. Ja, for å si det sånn, vi kan prøve å oppklare dette litt grann. Altså disse auksjonene, det går altså på at man utlyser da en vindkraftpark som da, som du sier, ligger 14 mil fra land og på 60 meters dyp. Og så er det rett og slett, man legger 23 milliarder kroner på bordet for å bygge ut dette for disse private næringsinteressene. Og så lokker man dem da til å komme med en auksjon hvor altså laveste bud vinner. Og man var veldig redd for at ingen ville legge en bud, og det ville jo vært en skikkelig katastrofe for Støre, og da kan man lure på hvorfor egentlig noen har regnet seg fram til at dette faktisk vil lønne seg, og noen vil ta risikoen på dette, og private greier. Men det var i hvert fall en aksjon. Den skulle være ferdig på mandag, den ble ferdig på onsdag, så jeg lurer fælt på hva som har foregått i bakrommet her sånn, med avtaler og snikksnakk. Fordi vi vet at det er et veldig, veldig mistenkelig tett samarbeid mellom politikere og næringsinteresser nå. Man kan faktisk ikke se hvem som er hvem lenger. Men det som har i hvert fall vært, det er at sikkert er at det er at det svensk-belgiske vanntyr vant altså med det laveste budet på 115 øre per kilowattime. Og hva betyr det? Betyr det at strømmen vil koste 115 øre per kilowattime? Nei, det betyr det ikke. Det betyr at når Vantyr har bygget disse vindmøllene der ute i Nordsjøen, og man begynner produksjonen, noe jeg tviler på vil skje, vi får se. Det skal være ferdig i 2033 eller noe sånt nå, og vi får se om det også skjer. Så betyr jo disse her vindmøllene å kverne, og det betyr at da Vantyr får minimum 1 krone og 15 øre for kilowattimen de produserer. Men hvis det blåser alt for mye over hele Europa, og vindkraftprisene faller til null fordi det blir produsert for mye strøm, så er det altså staten som betaler Vantyr minimum 115 øre per kilowattime. Og det hvis vi ser på hvis vi går til England så ser vi at England har jo bygd ut veldig mye havvind, det er de som har vært først, og det er alle de problemene derfra burde jo nordmenn tatt inn over seg, eller norske regjeringen tatt inn over seg, men de blir ignorert. Der har også britiske havvindmøller, de har fått 60 milliarder kroner i støtte nettopp fordi når vindkraften produserer for mye, så faller prisen til null, og dette er den enorme problemer med å bygge ut vindkraft. Når det ikke blåser, så tjener vindkraftbransjen null. Når det blåser for mye, så tjener de null. Og når det blåser akkurat passe, og vindmøllene leverer det man lover, og reklamen sier at de skal levere, ja, så faller altså strømprisene til null, og ingen tjener noen penger. Og resultatet blir at egentlig er det da strømkundene og skattebetalerne som betaler for hele dette her sånn. Og likevel så klarer altså ikke, til tross for at det endeløst med liksom talltriksing og subsidier og alt mulig rart, så klarer altså ikke disse vindkraften å gå overskudd, selv ikke på land, og på havet er det jo enda dyrere. Men alt dette så blir altså, det er dette som er veldig særpreget til Støres regime, fordi altså Støre og Co., altså, det er særpreget en total teknologisk faktaresistens. Altså, og det er en svakhet for økonomisk talltriksing, fordi man skal huske på at alle tallene rundt vindkraft, de kommer jo fra reklameavdelingen til vindkraftselgerne. Og de forteller ikke sannheten, de forteller det de ønsker at politikerne skal høre. Og det er en total også manglende vilje til å ta virkelighet gjennom seg, all risiko blir ignorert. All folkelig motstand blir ignorert. De enorme problemene havvind fra hele verden blir ignorert. Ustabil strømproduksjon som ødelegger kraftbalansen, det blir ignorert. Kort livslengde på vindturbiner blir ignorert, som gjør at man hele tiden må rive dem og bygge nye, og det er det ingen som vil komme til å betale for. Det blir ignorert. Og norsk naturverntradisjon blir ignorert, samt sunne økonomiske prinsipper selvfølgelig for næringslivet. Så
Og den urettferden at norske skattebetalere skal subsidiere et belgisk-svensk selskap for at Norge skal avhjulpe EUs selvpåførte energiproblemer, ja, det blir også ignorert. Så man må, der igjen, jeg må igjen stille spørsmålet, gjør Støre dette gratis for vindkraftindustrien, eller får han betalt for det? Det er rett og slett veldig, veldig mistenkelig det som foregår. Ja, jeg takker igjen Aftenblad for at alle de tingene du nevnte den tiraden der, det nevner jo også Øvrebekk, og hun sier det svart på hvitt at når prisen er over det som er liksom avtalen 115 øre, så er det fordi at vindkraften ikke produserer, så pengene kommer bare til å gå én vei. Ja. Og det er fra staten, og det betyr jo i bunn og grunn oss skattebetalere. Slik er det bare. Og dette problemet, det blir verre, dette problemet, det blir verre og verre jo mer vindkraft man bygger. Det er sånn at... Det er morsomt det som... Jeg vil bare en kommentar, Kent. Ja. At han, Åsland, han sier at, det han sier etter at budrunden er ferdig, er at den prisen vi ser er det som de som deltok i budrunden mener er en god pris. Altså det er de som liksom er... Hva er dette for noen uttalelse? Ja, det er helt ufattelig. Det er altså, staten bare øser ut penger på dette prestisjeprosjektet, som er altså grønt skifte. Og målet er jo selvfølgelig at man skal, at hele samfunnet skal dreves av vindkraft og solkraft, og det er jo ikke mulig. Jeg ser jo også det at Hilde Øvebekk, hun går jo i feller hun også. Og det er jo dette at havvindprosjektet blir som mål å skaffe mer kraft. Altså, jo mer vindkraft du bygger, desto større blir kraftmangelen. Og så tenker folk, ja, men det er jo ikke mulig, for da må vi bygge bare flere vindmøller. Og så sier jeg, altså, veldig enkelt, dette er det samme som du tar og legger ned 100% kraftverk som leverer strøm 100% av tiden, altså kullkraftverk eller gasskraftverk eller sånne kraftverk som faktisk holder Europa i gang. Du legger ned 100% kraftverkene, og så erstatter du det med vindkraftverk som leverer strøm 30% av tiden. Og når du erstatter 100% vindkraftverk med 30% kraftverk, så sier det seg selv at kraftmangelen blir større og større jo flere du bygger. Og det er grunnen til at man må bygge et nytt kraftverk, et skikkelig kraftverk, for hver eneste vindkraftverk man bygger. Men det gjør man ikke. Og det er jo problemet, fordi man øker altså strømbruken samtidig som man bygger dårlige kraftverk som leverer strøm bare 40%. Da ser jeg at NVE, de beregner at altså Søndre Nordsjø 2, Sørlige Nordsjø 2 skal altså levere strøm 55% av tiden. Altså de skal levere den kapasiteten som kraftverket teoretisk har 55% av tiden. Dette er fantasitall. Det kommer ikke til å skje. Det korrekte tallet er 26,4% gjennom undersøkelse fra John Etherington som fra 1994 og den boken hans fra 1994 som heter Wind Farm Scam. Og kanskje så har disse større vindmøllene en mulighet til å produsere opp imot 30-32%, men 55%, det er helt utenkelig. Og danske undersøkelser viser også at havvind har mye større avbrudd, de har mye større vedlikeholdsbehov, og de har mye kortere levetid jo større vindmøller man bygger. Og dette tar man overhodet ikke hensyn til. Hvem er det som skal rive disse møllene fra 60 meters dyp når de er utslitt, og hva vil det koste å bygge nye? Men altså, vindkraftselgerne, de er som batteribilselgere. De driver med reklame, og de sier at ja, den bilen er kjempefin, og den går 50 mil. Men det er jo ikke sant, det er reklame. Men folk kjøper det likevel, og Støre, han kjøper altså denne reklamen som strømmer ut fra denne svindelbransjen som har holdt på i nesten 40 år. Og det er denne totale mangelen på virkelighetsforståelse og faktaresistensen og denne mangelen på risikovurdering som er så forferdelig skummel. Fordi alle tall peker i samme retning hvis man begynner å bli ærlig, og det er at dette kommer til å bli en total energikatastrofe og en økonomisk katastrofe for vestlige land. Og det ser vi allerede i Tyskland, som er i ferd med å bli avindustrialisert på grunn av energimangelen, på grunn av energivende.
Ja, altså Jonas Gahr Støre er jo også i ekstase selvfølgelig, og så sier han noe som han sikkert tenker på som noe positivt, men som jeg opplever som at nå er liksom dystopien en realitet. For han sier, dette er ikke fremtiden vi snakker om, det er nåtiden. Jeg bare tenker, ja, vi har merket det med strømpriser og inflasjon og renteøkninger og dårligere råd og tap på 200 000 kroner i kjøpekraft på 2 år og så videre. Så det er nåtiden, og det er jo fakta, Kent. Ja, altså her kan jeg bare anbefale folk å lese hele historien i boken min, et varslet energisjokk og den grønne pengemølla bak, som dere får i alle bokhandlere, eller kan kjøpe her på Dokument. Altså, denne boken den beskriver det norske strømkuppet, fordi altså, den norske altså, energiproduksjon det er en gullskatt, det er et bytte. Og norske strømbransjer og energibransjen har alltid vært bundet på plass av det manglende evnen til å delta i, altså eksportere strøm. Og NVE har jo planlagt å bygge kabler altså fra Berlin-konferansen i 1930. Da ønsket man å bygge kabler over til EU eller Europa for å eksportere norsk vannkraft. Det var drømmen deres i 1930, og det er godt dokumentert i den boken. Sånn at, og grunnen til at de gjør det er jo det selvfølgelig at når du eier et kraftverk, så er det mye bedre å tjene 3 kroner kilowatten enn å tjene 30 øre kilowatten, det skjønner alle. Og alle var med på dette. Politikerne ønsker mer dyrere strøm, kraftbransjen ønsker mer strøm, de som bygger vindmøller ønsker å bygge mer vindmøller, de som ønsker å bygge kabler, de vil bygge høye kabler. Det er sånn byggefrenzy, og alle vil være med på det, og det har altså ikke vært noen bremser eller noen forsiktighet eller noen djevelens advokat i denne loopen. Alle er fjernet, og det er grunnen til at dette strømkuppet også hadde kunnet skje. Og det er nesten, altså i boken min så har det et kapittel som heter Egon har en plan, som rett og slett beskriver på en litt humoristisk måte hvordan dette foregikk, og jeg vil anbefale alle å kjøpe den boken, fordi da skjønner man hva som har skjedd, hvorfor det har skjedd, hvem som står bak, og hvorfor de kunne gjøre det. Og grunnen er selvfølgelig at de vet at uansett hva de gjør, så har de ryggen fri, og de kommer ikke til å bli stilt ansvar, uansett. Det er dessverre det sørgelige faktum. Ja da, det er jo, du er en av de, og det finnes også en god del andre som har spådd dette her i årevis. Ja. Og så skjer det akkurat som man har spådd, bare ved å bruke en kalkulator og skjønne, og ikke bruke en sånn magisk kalkulator som han finansminister Vedum har i skuffen sin. Men en som faktisk fortsatt får 2 + 2 til å bli 4, selv om det er litt rasistisk. Da. Ja. Altså jeg var jo også positiv til vindkraft, for jeg har jo også sittet i Danmark og sett vindmøllene doven snurre rundt og tenkt, jøss, dette er jo genialt, hvorfor fungerer ikke dette? Men problemet er at jeg er jo også teknologisk nysgjerrig og jobber jo som gravende journalist og kommentator her i Dokument, og jobben min er å se, ok, er dette sant? Det er jo det som er det viktigste for voksne mennesker når det blir presentert for et fantastisk produkt, og det kommer en bilselger som skal selge en bil, så er det veldig greit for voksne mennesker å si ja vel, det sier du, men er det altså sant? Og problemet med vindkraft, det er at de som tror på vindkraft, de kommer i 2 kategorier. De som ikke kan nok om vindkraft, ikke har lest på det, ikke forstår vindkraft, eller de som får betalt for å tro på vindkraft. Det er de 2 kategoriene, og det er enten eller. Dessverre. Det er jo det som er forskjellen på fornuftige folk og folk som mangler totalt fornuft. Jeg husker jo, jeg kjøpte jo for første gang i mitt liv en helt ny bil. Det er vel 11 år siden nå. Og jeg tror jeg brukte over 2 år på å undersøke forskjellige biler og hva slags verk jeg skulle ha og hva slags type jeg skulle ha som passet familien. For vi hadde en bil som fungerte, men som sang på det siste verset da, som vi hadde kjøpt brukt og gammel. Ja. Og over 2 år brukte jeg på det, og da konkluderte vi i samråd i familien til slutt med den bilen vi kjøpte, og det har vært en stor suksess, for den går så den suser, den er 11 år gammel, og ja, den kommer til å vare i 10 år til, for jeg er ikke noen sånn bilentusiast, jeg har bil fordi du trenger det når du skal kjøre gutta på fotballkamp, eller hvis du skal på fjell, eller et eller annet sånt, og ellers så bor jeg i en 15-minutters by, jeg trenger butikken, og den er 4 minutter på sykkel unna meg.
og så trenger jeg naboene, det er 5 meter å gå, og så videre. Men likevel så brukte jeg over 2 år på det, men staten når det gjelder klimatiltak, de, ikke bare skal det gjøres med en gang, det skal gjøres liksom på gigantnivå, og det må jo bare gå galt. Ja, det må det. Vi ser jo nå at altså her er det jo et skifte i hele den, altså hele, hva skal vi si, måten og metodikken voksne mennesker fungerer på i samfunnet. Fordi som du sier, altså bil er en kapitalvare, så for de fleste husholdninger så er dette en veldig, veldig høy investering. Jeg har aldri kjøpt ny bil. Det har ikke faren min heller, og det har ikke farfaren min heller. Så jeg er tredje generasjon som aldri kjøper ny bil. Det er for rikfolk, fordi i det du kjører ut fra forhandleren, så kjører du en brukt bil. Alle kjører brukt bil. Og det verditapet du har på nye biler, det er rett og slett, det er så mye penger jeg ikke har råd til å kaste bort. Og særlig også fordi jeg er bilentusiast, og jeg driver service på bilene mine selv og reparerer de selv, sånn at jeg slipper å bruke verksteder. Men det er klart at tidligere tider så har man også vært opptatt av, når man kjøper bil, å kjøpe den bilen man trenger, den som er best egnet for sitt eget behov. Og det er jo det normale voksne mennesker gjør, og de bruker lang tid på å vurdere dette, så man ikke gjør et feilkjøp. Men nå er det altså politikerne som bestemmer hva slags bil folk skal ha, og stikk imot all markedsteori, så løper altså folk og kjøper bilmerker de aldri har hørt om før. Xinjiang og Chaka Chinga, Dinga Dong og Ting Chang Ching Chang og alt mulig rart som ingen noen gang har hørt om før, som ikke har noen historie for å levere kvalitet, som ikke har noen servicebakgrunn, ikke har noen reservedeler å by på, ingenting. Folk løper og kjøper bil til 1 million kroner uten å tenke over det, og fordi selgeren sier det er lurt. Og dette er en sånn systematisk uansvarlighet som sprer seg blant voksne mennesker i Norge, og som sprer seg også blant politikerne, hvor man ikke kan gjøre noe uten at eksperter sier det. Altså, så vi er på en måte handlingslammet, en slags ekspertvelde, hvor voksne mennesker egentlig oppfører seg som barn, og bare gjør det de blir fortalt, og det vil jo også selvfølgelig følge siden få en kraftig rekyl, tror jeg. Og da er vi jo langt ut på viddene. Vi skal gå videre til neste tema, men før det så vil vi gjerne se en liten reklamefilm. Ja. Hei! Vi i Dokument er glade for at du leser oss hver dag, lytter til Dokumentradio og ser på DokTV. Redaksjonen produserer døgnet rundt og trenger både abonnement og donasjoner. Dokument er unikt i Norge. Vi er det eneste virkelig konservative mediehuset. Støtt oss på Vipps nummer 638941. Det kan så. Vipps nummer 638941. 638941. Eller bli abonnent. Er du lokallagsmedlem? Ikke det? Nei, da har du muligheten å melde deg inn. Velkommen til oss. Vi skal gå videre og bevege oss langt opp i nord til Svalbard. Ja. Ja. I klimasaken så snakker man jo alltid om kortreist, Kent. Og, ja. Men det gjelder ikke på Svalbard, for at der legger de jo nå ned, de har ikke lagt ned den siste gruva enda, men det er planen. Ja. Det er kullgruve 7 vel som fortsatt holder det gående. Og nå har altså sysselmesteren, heter det nå, jeg trodde det het sysselmann, ja, men de bytter jo sånne begreper hele tiden, så man blir jo bare helt forvirret. Ja. Sysselmesteren på Svalbard ber nå forsvaret om hjelp, fordi han ser for seg en energikrise på Svalbard. Ikke umiddelbart, men om en liten stund. Og det har så mange konsekvenser dette her, men det de altså ikke vil, det er å bruke den kullkraften som det er uendelige mengder av på Svalbard, og som er en ganske ren kull, så vidt jeg har forstått det. Og så bytter de dette her med å sende tankskip med diesel og dieselaggregater og så videre. Men de har jo ikke fått nok da, så de er bekymret der oppe da. Så Kent, dette har jo du nettopp lagt ut en sak om i dag, og jeg skrev om det her om dagen. Dette er jo helt, det er så typisk for den hverdagen vi lever i nå.
Ja, jeg har jo skrevet om Svalbard i mange år, flere år, fordi Svalbard har jo som sagt vært et kullkraftverk, og dette er jo et stort CO2-utslipppunkt, akkurat som Melkeøya. Og jeg regner med at før eller siden vil jo disse grønne galingene gå til angrep på Svalbard, og det har de gjort. De har startet prosjektet fra kull til null, som det heter, hvor altså Svalbard skal bli karbonnøytralt, altså nullutslippssamfunn. Og det innebærer selvfølgelig at man må legge ned kulldriften, man må legge ned kullkraftverket. Og det er klart, Svalbard er relativt kjølig og ganske avhengig av strøm og varme, og de blir jo da drevet av fjernvarmeanlegg fra kullkraftverket, som varmer opp husene, og i tillegg har de da strøm. Og dette anlegget, det har man da fant ut at nei, det var en dårlig idé, det er å ødelegge kloden, og for å lage bedre vær i Halden i år 2100, så har man altså omgjort nå Svalbard til et utstillingsvindu for det grønne skiftet. Det er bare ett lite problem. Man har bestemt seg for å legge ned kullkraftverkene og sånt noe, men det var ikke så lett å få til sånn der vindkraft og solkraft og sånt opp i det mørke nord på Svalbard. Så de vet ikke helt hvordan de skal løse det nå. Så i mellomtiden så har de bestemt seg for at nå skal vi drive med dieseldrift. Og det har du helt rett i. Ikke bare det, de skal ha sånn dieselfyr til fjernvarmen, og så skal de ha dieselaggregater som leverer strømmen. Nå har Svalbard alltid hatt backup dieselkraftverk, fordi av og til må man faktisk vedlikeholde et kullkraftverk også. Det kan ikke bare brenne, det må ristes litt for sot og pusses litt. Og så må man starte opp, det tar litt tid, sånn at det er avbrudd på det. Og da har dieselkraftverk levert altså strøm. Men nå så må man også bygge et helt nytt dieselkraftverk. Og det koster jo forferdelig mye penger, og med langreist diesel. Og så er jo problemet da at det dieselkraftverket trenger også et backup dieselkraftverk, så det trenger to dieselkraftverk. Og det backup dieselkraftverket, det er ikke stort nok, så nå har man bedt om hjelp fra militæret. Fordi militæret, de har altså felt dieselkraftverk som kan brukes i felt, og det kan jo settes opp fort og kobles på. Og dette skal da brukes som sånn der sikkerhetsbuffer hvis det går noe gærent, fordi det å bruke dieselgeneratorer og dieselmotorer som permanent kraftkilde og kraftverk, det er en veldig, veldig dårlig og usikker løsning, det skjønner alle. Motorer som står og går og går og går og går og går 24 timer i døgnet, det går fint i noen døgn, men å ha det gående permanent 365 dager i året, det går ikke så veldig bra. Det krever enormt mye vedlikehold og oljeskift og så videre og så videre og så videre, og det, hva dette vil koste i strømpriser, det har jeg ikke hørt noe fra, men i hvert fall, det som er da fint er at nå kommer altså militæret til hjelp, og det som er litt morsomt med dette da, som ikke denne, hva skal vi si, pressemeldingen sier noe om, det er at Svalbard er demilitarisert zone, militæret har ikke lov å være der, og ikke bare det, men du har også en stor russisk delegasjon oppe på Svalbard, og hva tror du russerne kommer til å si når det norske forsvaret lander på strendene til Svalbard? Hva tror du skjer da? Ja, altså, de er jo veldig nøye da. De sier at vi skal ha hjelp fra forsvaret, men det skal være det sivile forsvaret. Altså, jeg har ikke hørt om et sivilt forsvar, jeg. Så det blir bare helt idiotisk, for det står jo Svalbard-traktaten at det ikke skal være militære styrker på Svalbard. Så det, sånn er det bare, og det er avtalen som har gjort at det har faktisk fungert ganske greit, både med russere og nordmenn der oppe. Ja. Men det er jo flere konsekvenser dette får også, som også har noe med maktbalansen på Svalbard å gjøre, det er at det er en sånn jeg kjenner ikke akkurat om det er lov eller reguleringer, men altså du får ikke lov til å bo på Svalbard sånn uten videre, da må du ha en jobb der oppe eller et eller annet sånt nå. Og nå er det jo 70 stykker som kommer til å miste jobben i kullkraftverkene, og da har de heller ikke rett til å bo i sitt eget hjem, så da må de flytte fra Svalbard, og da blir det jo færre nordmenn, og da kan det jo hende at russerne, som kanskje ikke er så nøye på sånne reguleringer, sender opp noen ekstra folk da, bare for å bli en overmakt på Svalbard, og dette er jo til og med laget film om på 90-tallet allerede, men da var det jo liksom USA. For det var jo Michelet som, jeg husker ikke helt hvem som har laget den filmen. Jeg vet ikke helt om han har forstått. Det er skandalskap.
Jeg vet ikke om man helt har forstått implikasjonene her, sånn, fordi altså, det som skjer nå på Svalbard, det man nå skal gjøre, det er altså at nå kommer altså det norske forsvaret med hjelpekolonner til Svalbard. Dette er nøyaktig det samme som Russland gjorde på Krim, hvor man dukket opp med umerkede soldater, og plutselig begynte å være de overalt i gatene og skulle hjelpe til. Og det er klart at norske dumme politikere, de har nok ikke tenkt over implikasjonen her, og jeg er sikker på at dette er helt legitimt. Altså det er nok ikke noe, det ligger ikke noe mer bak det enn dette, men russerne kan jo tolke dette akkurat som de vil. Og da kan jo de også selvfølgelig sende hjelpekolonner med russiske militære opp til Svalbard. For de kan Norge, så kan Russland. Og det kan jo bli en spennende utvikling etter hvert som, ja. Det verste for Svalbard og de som bor der, det er selvfølgelig at dette er et energieksperiment. Og det kommer ikke til å fungere. De kommer til å prøve å bruke veldig masse penger på å bygge vindkraft og solkraft og sånn. Men, og hydrogen og alt mulig rart. Men det Svalbard kommer til å gjøre, det kommer til å bli det første og eneste og siste forsøket på å isolere et samfunn fra hydrokarboner. Og gjøre altså dette til et lite testprosjekt for det grønne skiftet. Og det eneste dette Svalbard, dette fra kull til null, kommer til å bevise, det er hvor umulig grønt skiftet faktisk er, og hvor farlig det er for samfunn hvor man prøver det. Så sånn sett er det nyttig, men det er jo veldig trist for svalbardborna. Av en eller annen merkelig grunn så får vi ikke noen fra Svalbard til å snakke med oss. Jeg har ikke fått noen tips fra Svalbard, jeg skulle gjerne snakket med noen folk der oppe som begynner å gni seg litt i skjegg og lure på var nå dette så lurt da? Nei, for det er ikke lurt i det hele tatt. Det er en kjempetrussel mot Svalbard. Det er det. Dessverre. Men det er jo det samme vi ser over hele fjøla. Vi skal ikke snakke så mye om dette her, men jeg vil bare nevne et eksempel. Det er Northern Lights, som da skal liksom skape et nytt industrieventyr. Det ordet har vi jo hørt før. Det blir grønt industriløft. Vi skal leve, du må huske på at Støre sa, vi skal leve av å redde klima. Ja. Og de lover oss da at de skal finne på hvordan de skal strekke oss mot den grønne himmelen. Det er en ting jeg reagerte på når jeg skrev en artikkel om det her om dagen. Altså for det første, så jeg tror de fleste mennesker som jeg kjenner foretrekker en blå himmel. Og så sier de da at de må jo inn, de har intervjuet Aftenbladet igjen dette her da, så de er jo egentlig på ballen da, men Jakobsen og Hein, det er da avtroppende og påtroppende leder, og de har hentet en Hein helt fra Nederland, ikke sant, for at her må du ha genier. Så innrømmer de at det finnes utfordringer, og det ordet har vi også hørt gjentatte ganger, før industrieventyret kan bli en realitet. Og så det jeg ville sitere, det er bare det her. Man trenger et regelverk som er tilpasset næringen, og da i parentes så står det da lovfestede subsidier for alltid kanskje. Og så står det videre, man må gjøre det dyrere å slippe ut CO2 enn å lagre den, for det er jo mulig at karbonfangst og lagring vil få kunder, men det er jo fordi at det blir påført så store avgifter hvis de ikke velger å bli kunder, og de regningene sendes jo direkte til oss når vi skal fylle bensin eller et eller annet sånt nå. Og så kommer det tredje, og så må man bygge opp en hel næringskjede fra bunnen av, og dette er jo bare helt humor, for at norsk industri er jo i fritt fall, bortsett fra oljenæringen som man prøver å avskaffe. Så hvorfor i all verden er det noen som er så dumme å tro at norsk industri skal skape en ny næringskjede på et eller annet som ingen har prøvd før, og ingen har fått, det er ingen historier å vise til, det er ingen suksess å vise til, og så videre. Så jeg vet ikke om du har en kommentar, Kent. Men det er definitivt fiaskoer å vise til, fordi dette er det samme som Jens Stoltenberg bestemte seg for i 2017, hvor han stolt erklærte at nå skal Norge ta sin nye månelanding. Og månelandingen, det var selvfølgelig å samle CO2 fra gasskraftverket på Mongstad, og det holdt man på med i 7 år og brant av et sted mellom 8 og 10 milliarder kroner. Og dette bestilte politikerne og bestemte politikerne at skulle fungere, til tross for at ingeniører sa at det kommer ikke til å fungere. Dette er ikke noe smart.
Og da sa politikerne det dritt med. Vi betaler penger, og det sier selvfølgelig ingeniørene. Ok, hvis dere betaler oss for å bygge det, så kan vi godt bygge det og ta lønna og bonusene og inntektene for det, men det kommer ikke til å fungere, og det fungerte ikke. Akkurat som varslet. Og siden da har jo ingen snakket om karbonfangst. Og karbonfangst, det man altså snakker om en næringskjede, og næringen, bare for å fortelle i klartekst hva denne næringen består av, det er at du altså skal samle inn et verdiløst produkt, CO2. Det er egentlig nesten verdiløst. Det koster ingenting å kjøpe CO2. På flaske. Alle drivhus bruker blant annet CO2-innsprøytning for å øke produksjonen av det grønne. Det er jo tross alt plantenæring. Så man skal altså samle inn fra lufta CO2, verdiløs CO2, til ekstreme kostnader. Og når man har samlet inn CO2-en, så skal man ikke selge dette produktet for å tjene noen penger. Nei, nei, nei. Man skal grave den ned i bakken til enda større utgifter. Og dette skal altså bli den nye oljen. Og tanken er selvfølgelig at da vil jo selvfølgelig folk fra India og Australia og over hele verden vil komme løpende til Norge for å grave ned sin CO2 her. Og ikke bare det, men de vil kjøpe teknologien hos for å sløse bort mest mulig penger på det grønne skiftet. Det er kongstanken, og dette er altså det man kaller næring. Men altså, all denne næringen er selvfølgelig basert på falske tall og subsidier. Altså det er jo ikke noe næring i det hele tatt. Dette er ren svindel. Dette er bare en utgift. Det har ikke noe med industri å gjøre. Sånn at det er jo bare tull. Men vi ser hele tiden at disse klimatiltakene, de kommer altså i motebølger. Altså karbonlagring, det gikk av moten i 2014, det var ingen som snakket om det lenger. Og så kom liksom biodiesel skulle bli det store, og så gikk det av moten litt, fordi det var ikke mulig å lage biodiesel av granbarer likevel, og så gikk det noen milliarder der. Og så kommer selvfølgelig kvotehandel som blir stort, og så går det av moten, og nå kommer altså karbonlagring tilbake igjen. Mens havvind har gått litt av moten, men nå kommer havvind opp igjen, samtidig som hydrogen begynner å bli det store, men så kommer det til å gå av moten. Fordi sannheten er det at ingen av disse såkalte klimatiltakene fungerer. Det er jo fasiten. Altså hvis man ser på 30 år med klimatiltak, så har man altså økt CO2-utslippene i verden, og klimatiltakene har altså ikke hjulpet i det hele tatt. Men på en eller annen mystisk måte så skal altså dette bli kjempeeffektivt og begynne å virke snart, bare man bruker nok penger på det. Det er helt sikkert. Og det finnes ingen empiri for dette, det finnes ingen garantier for dette, det finnes ingen resultater som viser at dette faktisk vil fungere. Det er bare synsing, og det er drømmer, og det er visjoner, og men hele greia er et fantasifoster. Det er rett og slett ingen småskala-prosjekt som viser at man kan erstatte hydrokarboner med strøm fra vind og sol. Det finnes ingen småskala-prosjekter over lengre tid som viser at du kan isolere og drive et samfunn på denne måten. I stedet for så skal man altså innføre det over hele Europa på en gang, og det i hurtig ekspressfart, med panikk og pengebruk. Og det er det som gjør dette her så grusomt farlig for, og selvfølgelig, vi ser hvordan det går med tysk industri nå, den er i ferd med å flagge ut. Akkurat som varsel. Ja. I forhold til Mongstad, altså, hvis vi tar 8 milliarder, da, det er jo litt uklart hva den totale kostnaden ble, men det var i hvert fall den gangen, og det er ikke så veldig lenge siden, så ble det jo ansatt som en politisk skandale. Man brukte begrepet en mong for å snakke om noe som var veldig, veldig dyrt. Men altså, bare havvindprosjektet Sørlige Nordsjø 2 er jo da 10 ganger så dyrt. Nå er det vært litt inflasjon og sånn, men bare for å sette det i relief. Og det betyr at nå er det ingen aviser, bortsett fra ja, sånne som oss da, i Dokument, og så er det noen ganger så reagerer Finansavisen, men generelt så er det litt mer på løpet de også. Og så er det Aftenbladet som faktisk er ganske gode, men de har sine egne kjepphester. Øvrebekk for eksempel er jo tilhenger av solenergi, og det irriterer meg grenseløst. Jeg tror vi må begynne å undersøke litt mer der. Men ja, nei, altså, havvindprosjektet Sørlige Nordsjø
Ja, vær så god. Jeg har jo undersøkt mye og skrevet mye om solkraft, og det er jo akkurat det samme der. Hvis man tror på solkraft, særlig her oppe i kalde snødekte nord, så er det enten der ett av to, da kan man ingenting om solkraft, eller så får man betalt for å tro for det. Det er ett av to, altså. Solkraft fungerer ikke i Australia. Det skaper det samme kaoset der som vindkraften gjør, og det er dyrt, det er dårlig, og det er, altså, det skaper bare høye strømpriser og energimangel, sånn at man får akkurat det samme problemet der. Alle politikere, altså voksne mennesker, når de blir presentert for store visjoner og hårete mål, så bør alle voksne mennesker som har, hva skal vi si, sans for, hva skal vi si, voksen intellektuell tankegang, når de blir presentert for noe som er fantastisk, utrolig og skal bli veldig, veldig flott og fint i fremtiden, så skal altså alle voksne mennesker starte med spørsmålet: er dette sant, og kommer dette til å fungere? Det gjorde jeg allerede i 2009, når jeg begynte å interessere meg for denne klimasaken og IPCC, og rett og slett begynne å grave det skeptisk og si, ja, men er dette egentlig sant? Fordi alt handler om at det skal bli fantastisk i fremtiden. De lover at det skal bli veldig dyrt, veldig vanskelig og veldig vanskelig overgang nå, men i fremtiden så skal det også bli helt fantastisk og veldig lønnsomt. Men dette er løfter om fremtiden. Det er fremtidsprojeksjoner, og det er altså rett og slett ikke sant. Det er antakelser. Og derfor skal alle voksne mennesker være skeptiske og drive med hva skal vi si, risikovurderinger og si, er dette egentlig mulig? Og svaret på det spørsmålet, det grønne skiftet, det er nei, det er ikke teknisk, økonomisk eller fysisk mulig å gjennomføre. Det går ikke an. Uansett hvor mye penger du bruker på det, så kommer det altså ikke til å lykkes. Men pengene, du verden så profitabelt det er. Det er ikke måte på hvor mye mer av alt raskere blir. Og det er jo det som jeg sier, at dette er i ferd med å lage altså en økonomisk boble som er mye større og farligere enn i 2008. Og det 2008 vil se ut som en sparegris i forhold til det som foregår nå, fordi altså det er hundrevis og tusenvis av aktører som kaster seg på av nye aksjeselskaper, som søker om støtte fra altså Norfund, Enova, Innovasjon Norge, Klimasats og alle disse klimagreiene, for å skape da aksjeverdier på denne oppfinnelsen de har. Det er alltid en oppfinnelse, gjerne en perpetuum mobile, et eller annet som skal redde klimaet. Og det har gått helt amok, og det norske næringslivet har nå blitt fullstendig korrumpert. Det er virkelig, virkelig skummelt å se på. Jeg har jo skrevet litt om det. Ja, ganske mye. Nei, det er jo litt sånn, jeg bare kom til å tenke på, bare for å avvise, vi skal jo begynne å runde av nå, da, men det der at de lover gull og grønne skoger og alt skal gå så flott og sånn, det minner meg om en gammel fotballtrener jeg hadde, som hadde den sinnssyke ideen da jeg spilte på Skedsmo, at vi skulle bli kretsmestere ved å slå Strømmen. Det var jo da egentlig helt umulig, det var en idiotisk tanke, men han sa jo ikke at vi skulle gjøre det ved at vi ikke måtte gjøre en innsats eller noe sånt. Men han lova oss, han spurte om vi var villige til å ofre et år av vårt liv på å lide oss gjennom det og trene hardere enn noen andre smågutter hadde gjort. For han sa det rett ut, de er mye bedre enn dere. Men hvis dere trener 10 ganger så hardt, så kan dere kanskje klare det, og vi klarte det faktisk. Altså det. Det er liksom, gutter liker den der ærligheten da, og jeg tror også de fleste mennesker liker den ærligheten som bare sier at, vet du hva, hvis vi skal gjøre dette her, så må du betale så og så mye, og det gjør deg så og så mye fattigere, er du villig? Og hvis det er på ren idioti, så sier jo de fleste nei. Men hvis det er på et eller annet mål du personlig har, så er man villig til å offre ganske mye. For eksempel har vi sett det i kriger, hvordan folk meldte seg frivillig i Første verdenskrig, for eksempel. Det er jo helt utrolig. Og de visste jo det, og Andre verdenskrig, når de slapp fallskjermstyrkene over Normandie, så fikk de beskjed på forhånd at det var 80% sannsynlighet at de kom til å dø. Men de fikk $50 ekstra i lønn i måneden, så da var det bare alle meldte seg. De tøffeste da. Så, ikke sant? Men nå er det motsatte som skjer. Vi blir lovt at dette er gull og grønne skoger, enda vi alle fornuftige mennesker skjønner at dette er jo undergangen som promoteres.
Og da mister man jo helt motet, og når Støre sier at dette er nåtid, ikke fremtid, så er ikke det en trøst, det er jo bare en ren dystopi her blitt virkelighet. Jeg vet ikke, Kent, om du har noen avsluttende ord? Nei, altså, jeg vil jo anbefale alle voksne mennesker som leser om det grønne skiftet, altså, når man, og det er å prøve å sette seg inn i hva kritikken gjelder, og den finner du ikke i vanlige hovedstrømsmedia, dessverre, du finner ikke noen som stiller spørsmålet, er dette faktisk sant? Det begynner å slå noen sprekker nå, og noen tvil begynner å krype seg inn i enkelte redaksjoner, men altså dette er et hellig oppdrag, og alle redaksjoner. Men det finnes bøker, og det finnes på nettet, finnes det masse kritisk forskning også rundt dette her som viser at dette er rett og slett ikke sant. Så når politikere kommer og sier at dette skal bli lønnsomt, og det skal bli fantastisk, og det skal bli grønt, og det grønne skiftet er i gang, og vi er snart i et bærekraftsamfunn, og så videre, så er altså voksne mennesker pliktige å spørre, er det sant, og kan du bevise det? Bevis det. Og det kan ikke, for alt rundt klima handler om fremtiden. Det handler om drømmer og paradis i fremtiden. Og derfor er på en måte liksom samfunnet vårt tilbake til å være styrt av orakler og sannsigere og sjamaner som kan spå fremtiden og si at sånn og sånn blir det hvis vi gjør sånn og sånn. Og før i tiden, i oldtiden, var jo faktisk samfunnet styrt på denne måten. Da var det sånn at liksom, når det skulle tas noen politiske vurderinger, da måtte man konsultere gudene og gjennom sjamaner og sannsigere og krystallkuler og Gud vet hva, spådommer og kaffegrøt. Og vi er der igjen. Bare at nå kalles disse sjamanene, de kalles også eksperter. Eksperter mener at dette og dette vil skje. Sånn at vi er inne i en sånn der anti-intellektuell karusell som igjen skaper en økonomisk karusell som er veldig, veldig farlig for samfunnet. Og det kommer ikke til å lykkes. Og jeg har sagt det i 10 år, og jeg har fått rett i 10 år, og jeg kommer til å få rett de neste 10 årene også. Dette kommer ikke til å fungere, og det kommer til å bli en økonomisk katastrofe. Kan tro på meg nå, eller dere kan si dere, ja, Kent, du fikk rett om 10 år. Ja, ikke sant? Det er jo akkurat det. Så det kan være fine siste ord for dagens klimaonsdag, som kanskje kan være navnet på denne sendingen. Eller energionsdag. Jeg vil si tusen takk, Kent, for at du stilte opp. Takk for det. Og så vil jeg selvfølgelig si tusen takk til alle som har sett på oss. Jeg håper dere har mulighet og ønske å støtte oss, kanskje med å sende noen kroner på Vipps 638941. Det er viktig nå i disse tider å abonnere på Dokument. Da får dere mer informasjon om akkurat de slike ting som vi har snakket om nå. Og så støtter dere arbeidet vårt fremover, og det setter vi stor pris på. Og så tusen takk som alltid til teknikerne som holder oss i øra. Så ha en riktig god kveld.